Hei Bergen, takk for sist. Jeg bare poppet opp her nå bare for å fortelle at nå begynner det å bli lite billetter igjen, så hvis du skal sikre deg en plass på drittliv i Bergen, så må du henge i og kjøpe billett. Du må være kjapp ute nå. Nå er det ikke lenge igjen. Faen hvor jeg gleder meg til å henge med dere. Det er bestandig nydelig i Bergen, og nei, det blir fette bra. Det blir fette bra. Kjøp billett. Og drittliv, hvis du lurer på hvilken type show det er, så er det et ærlig, seriøst og mørkt, trist, samtidig hysterisk show. Handler om masse forskjellig, så det er litt for alle der. Ta turen, kjøp billetter, så rekker du da, så er du sikret plass, så ses vi der. Bergen, jeg gleder meg som fan.